Klokka er 8:30. Jeg sov til, tror klokka var 7:10, og sånne ting. Så jeg har vært våken en stund. Jeg har bare ligget og sett på Hogan Twins gamle videoer fra sommeren i fjor når de flyttet inn i leiligheten sin, for jeg begynte å se på dem etter det, så jeg har liksom ikke sett de vloggene. Og så venter jeg utålmodig på at de skal legge ut flere fra turen de er på nå rundt omkring i Europa. Men nå tenkte jeg at jeg skulle stå opp. Det er vaske sengetøy i dag, så jeg skal ta av sengetøyet på dyna og puta og laken og stæsj, og så legge det i vaskemaskinen. Og så, ja, får vi se da. Jeg glemte helt at jeg hadde sånn scrunchie i håret i går, så jeg har sovet med den i natt. Jeg pleier ikke å sove med så store strikker i håret, for det blir litt sånn ubehagelig, men hestehalen var såpass høy at jeg har ikke merket det. Men jeg kjøpte meg jo den genseren her på Thais forrige måned. Jeg vet han har hengt der lenge. Jeg vet hvor lenge han kommer til å henge der. Men jeg gleder meg til jeg kan bruke den når det blir mer høsten sammen med den strikken her da. Har nesten glemt at må nesten vanne planta våre da, vet du. Den har holdt seg veldig bra hittil. Prøver å bestemme meg for hvem av de kaffene her jeg har lyst til å smake på i dag. Jeg tror jeg går for latte macchiato, ja. Skal vi se om jeg vil fokusere på den kaffen jeg valgte da. Drikker han det automatisk? Da må vi velge vår en kopp. Jeg tror det blir Book Lover-koppen. Ellers så liker jeg også den grønne som står bak der, men nei, vi tar den her i dag. En av hver kaffe. Putter den oppi der så lenge blåser og blåser og blåser, for jeg hadde lyst til å smake på kameraet, men så kom jeg på at det var kanskje ikke nødvendig å begynne å filme riktig enda, fordi at jeg kommer til å brenne meg hvis jeg drikker nå, men jeg liker den. Den var skikkelig, skikkelig god. Latte macchiato var det det han het. Anbefales. God morgen. Jeg er oppe. Jeg våkna første gangen klokka 8 i dag. Da hadde jeg mareritt. Så da fikk jeg meg selv til å våkne. Og så snudde jeg meg rundt, og så sov jeg tydeligvis videre. Så tjoho. Men jeg sovna ganske sent i natt. Så det kan jo forklare det. Men nå er vi oppe. Pia har stekt rundstykker til frokost, og sånne ting. Vi skal prøve å få spilt inn en podcast i dag. Altså, vi skal prøve å få spilt inn en podcast. Altså, vi skal spille inn en podcast. Vi må prøve så hardt. Vi skal prøve. Nei, vi skal ikke prøve. Vi får det til. Vi skal spille inn en podcast-episode i dag. Vi spilte jo inn den første som kommer etter sommerferien. Altså 1. september så begynner podcasten igjen. Eller podcast-episoden her. Den første er med mamma. Den har vi spilt inn. Og så skal jeg og Pia spille inn en i dag. Så da har vi de to første. Og så mens vi er på en liten tur til Larvik, ikke nå til uka, men neste uke, så skal vi få planlagt den tredje ferdig. For den krever litt planlegging, kan man trygt si. Så ja. Og så kommer Robin på middag i dag. Han er vel her rundt sånn 7:30–8:00, tenker jeg. Så da skal vi ha pizza. Så det blir bra. Det blir koselig å se henne igjen. Nå må vi huske å legge osten nederst. Var det ikke det? Jo. Det var noen som hadde kommentert det når vi snakket om forrige gang at vi pleier å ta osten opp, men det er noe med at ikke ting som gir fra seg mye fukt skal ligge rett på bånden. Ja, sant. Så men, osten først. Robin er tross alt kokk, vi kan ikke servere han soggy pizza. Altså, vi har sikkert gjort det før, men vi kan prøve å la være nå, da. Men ja da, så... det her er litt tenkt på i dag. Ok, så da har Pia planen klar i hvert fall. Driver og gjør oss klare til å spille inn en podcast-episode. Her, altså, PC-en er klar. Den må vi ha, vi spiller inn episoden på den, selvfølgelig. Det er stativet til kamera jeg filmer på nå, så det er for så vidt ikke veldig nødvendig. Og så har vi et håndkle nede på bordet mens vi prater, og sånn tilfelle vi liksom er nær bordet, så lager det ikke så mye lyd, for da plukker jo mikrofonen opp på det med en gang. Så har vi en av mikrofonene der, og det er vel egentlig det vi trenger, for så vidt. Og så Pia da, men hun sitter på sofaen så lenge hun skal sitte der. Vi begynner å bli klare. I den første episoden vi skal spille inn, da skal vi svare på spørsmål fra det spillet her, som jeg og Pia, vi lagde en video om det i juni. Jeg er ikke helt sikker, men det var noe sånt, tror jeg. Ja, men det er i hvert fall jentekveld, over 400 spørsmål. Jeg har lagt frem en bunke med kort her som vi skal ta spørsmål fra, og så skal vi begynne. Men da må vi sjekke lyden først, fordi at hvem vet, det kan... Vi må vite hvor mikrofonene skal stå og sånn. Da må jeg først inn på programmet. Jøpp. Pia driver og spiller inn TikTok, skjønner du, så hun måtte bare rette på garderoben her. Skal vi se, da tar vi en sånn test. Hva er det vi pleier å si? Mikrofonsjekk. Selvfølgelig. Ikke sant? Det er ikke så innmari lenge siden vi spilte inn, men greit nok. Mikrofonsjekk, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Jeg tror den er ganske grei, ja, faktisk. Ikke gærent. Da skal vi begynne. Hei, og velkommen tilbake til Hogan Twins om ting og tang, podcasten der Pia og jeg snakker om alt mulig rart. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag så skal vi svare på noen spørsmål som kommer fra spillet Jentekveld. Vi skal filme lunsjen vår i dag, fordi vi trenger det til videoen som kommer på mandagen. Så nå skal jeg kutte opp litt sopp og ja, en fjerdedel av løken eller noe sånt nå vel. Og så skal jeg også kutte opp litt salat og stasj etterpå, for vi skal lage hver vår wrap. Så vi får lagd 2 varianter på kort tid. Vi har kommet til siste lunsjforslaget, og det er wrap. Hadde jeg droppet kremosten, for jeg føler at det trenger ikke begge. Vi har nå vært en tur i butikken. Vi trengte et par ting til middagen i morgen som vi bestemte oss for å ha. Så da måtte vi ut og handle. Pluss at vi trengte litt mer å drikke til når Robin kommer. Han har vært på jobb i hele dag, så jeg er litt usikker på om han hadde fått dratt innom butikken og kjøpt seg drikke. Så da passet vi på at vi har det. Oi. Pia... går bortover og får vondt. Så ja, det er ikke så veldig mye mer som skjer i dag, kjenner jeg. Det er, klokka er 5:15, og vi skulle få beskjed av Robin cirka hvilket tog han kom med etter hvert, så da... Jeg har kjøpt den her. Pia har kjøpt den. Fordi jeg fikk et tips om å lage iskaffe med den. Ja, den er veldig god. Ja, så det skal jeg prøve. Ok, så det var tipset til Pia. Er det noe mer du skal vise frem? Du kan vise frem grønnsakene og sånt som vi har handlet inn til middagene de neste dagene. Så da skal Pia filme et matinnkjøp rett og slett. Mens jeg har dere her så skal jeg bare teste en ting, fordi at en av de tingene jeg og Pia lurte på var om vi kunne zoome mens vi filmet, men det ser ikke ut som går an, så da... Da får man må zoome på forhånd. Matinnkjøpet fra Rema. scampi, brokkoli, søtpotet, sukkererter, sellerirot, rødløk, gulløk, gulrøtter, og så fant jeg den her som jeg hadde lyst til å smake på. Jeg og Guro skal filme litt til den siste Mat på mandag-videoen for august de neste dagene nå, så vi måtte ha ting klart. Vi hadde noe allerede, og så måtte vi fylle på litt, for vi har spist en del salater og sånn i det siste, så vi måtte ha litt påfyll av diverse ting. Vi fikk nettopp melding av Robin, han er hos oss rundt klokka 6. Vi tenkte vi avslutter vloggen, så Guro får redigert den før han kommer, så derfor så sier vi takk. Jeg kom på to ting jeg skal nevne. Ja, da sier vi ikke det. For det første så fikk jeg tilsendt en TikTok i dag det var noen sånn jeg følger en del på TikTok som de driver og legger ut sånne at de gleder seg til jul, og det er noen julebutikker og sånn, men det her var ikke spesifikt fra dem, men det var fra en sånn julekonto som jeg da fikk igjen, det var ikke dem som sendte meg TikToken. Hun fikk en video om varer som kommer på Rusta til jul, ja. Guro, det er ikke så vanskelig. Nei, og jeg og Pia, vi må ikke dra ofte på Rusta når det nærmer seg jul, fordi at hvis alt det der kommer i år, så take my money. Vi gir dem en tur. Nei, vi kommer sikkert til å dra dit flere ganger, men vi må passe oss litt. Dere vet jo at jula og juleting er svakheter for oss. Ikke det hele tatt, sikkert. Nei da. Og så tenkte jeg at jeg kanskje kommer til å ta en livesending på Instagram i morgen. Vet ikke helt når, og vet ikke om jeg kommer til å gjøre det, men kanskje, så følg litt med. Ja, veldig vagt og utsikkert, men greit. Følg kanskje med er the moral of the story. Ja. Men da sier vi tusen takk for i dag, håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.